Det går til helvete. Det virker ikke som at Oliver skjønner noe som helst. Får vi til at det fungerer? Men nå må ikke miste alt håpet. La meg gå over her og gi deg en liten støtteklem. Og det er jo noe vi begynner å tenke mellom oss. Skal vi på en måte bare drite i det, kaste fra oss alt? Og så går det så dårlig. Nå ryker planene. Har det klikket for deg nå? Ja, det har rablet for meg. De siste ukene så har det vært ekstrem tørke på LL. Det er null ideer fra noen som helst, og det er bare basalt sammen. Nå må vi ha noen ideer her snart. Vaktsjefen vår, Tarjei, har gitt oss beskjed på at vi må lage en video som skal komme ut allerede neste uke. Så jeg valgte å innse til en liten workshop og ba alle bare sette seg ned og skrive ord på lapper. Jeg er ikke veldig autoritær, så det å ha orden på denne workshopen fikk jeg ikke veldig til. Så jeg har null kontroll på spesielt Oliver. Hva var det som skrev Oliver Bergstøtt da? På et eller annet tidspunkt så fikk jeg et papirfly i hodet. Ingen hørte på meg, så det ble bare totalt kaos, og alle bare skrev hundrevis av lapper med ikke noe fokusområder, eller vi må prøve å treffe noen målgruppe eller noe sånt nå. Det dret vi. Men da, hva er det en gutter liker? Porno? Vi endte opp med å trekke tre lapper, hvor det sto kokain og ferie. Og katapult. Ta på den myggen. Vi trekker lapper fra en skål. Og hva er det vi trekker? Det er ferie og kokain og katapult. Og hvem er det som tenner på alle plugger på kokain? Det er Oliver. Det står dop på den her nå. Vi begynner altså med å trekke tre lapper. Og helt ærlig, vi kunne liksom reist til Grønland eller Bhutan og tatt kokain i USA etterpå han. Vi kan ikke lage video på kokain. Det går ikke. Du vet hvordan det har gått med NRK og kokain. Det går veldig dårlig. Nei, nå må vi avslutte. Kan jeg gå tilbake og jobbe? Ja. Vi landet jo heldigvis kanskje på katapult. Men nå er det deres ansvar, så får vi se litt, tenker jeg, hva som skjer. Dere to fikser det. Da blir det middag til forstånd. Vi gikk i hvert fall for katapult. Og hva den videoen skal være, det aner jeg ikke. Katapult er 100% det kjedeligste, tenkte jeg. Jeg ble skuffet. Det ble det vi gikk for. Og jeg tenker at katapult er liksom litt mer i Martinland. Det er noe nerdet over det. Det er noe sånn svett gamer over en katapult. Så jeg var jo i det hele tatt ikke gira. Men vi må lage en video som har noe med katapult å gjøre før neste uke. Men så begynner ideene å komme på bordet. Skal vi skyte Mahdi over grensa? Skal vi fyre av en 90-åring i den katapulten på en måte, ut av et gamlehjem? Eller skal vi levere mat med en katapult? Og det er der det tennes en liten spark i meg. Grunnen til at jeg ble så giret på dette er at jeg har sett rundt om i Skandinavia og egentlig hele verden at folk har levert mat på helt sinnssyke metoder. Vi har blant annet han svenske youtuberen som leverte mat på hest. En av mine favorittvideoer for så vidt siste året. Denne videoen er Fedora bud på en hest. Så å lage vår egen vri på det, det tror jeg blir dritgøy. Med katapult, helt skjelt da. Ok, så vi skal lage en video med en katapult. Men hvor får vi tak i en katapult? Det er ikke vanlig vare å få. Man får ikke det på Kiwi, man får det ikke på Clas Ohlson. Man kan ikke leie det. Det er ingen, til og med middelaldergreiene som foregår i Horten, hvor de driver og leker viking en gang i året. Null katapult. Ja, vi må vel kanskje bare bygge den, da? Vi må lage en katapult, og jeg er kjempebekymret. Hva er egentlig en katapult? Jeg kan skryte på meg, det vil jeg gjøre. Da jeg var liten, så var jeg prosjektleder for en 3-etasjers trehytte.
Ikke at det kunne være noen voksne mennesker som veide mer enn barn i tredje etasje, men det var noe jeg har bygd. Så jeg føler jeg kan bygge ting. Jeg føler det sitter i meg. Jeg har det i fingra. Så jeg sitter og grubler, jeg googler, jeg tegner. Jeg holder på å bli skalla. Jeg holder på å rive av meg håret mitt, for jeg skjønner det oppriktig ikke før jeg oppdager musefelle. Oliver, jeg tror jeg er i ferd med å skjønne det. Har det klikket for deg nå? Litt. Vet du hvor utrolig komplisert det er å bygge en katapult? Dette er mye vanskeligere enn det jeg trodde. Martin kommer inn som en gæren forsker. Han har allerede håret til det, og han er åpenbart ekstremt giret på greie, og har da svaret på hvordan vi skal bygge en katapult fra bunnen av. Vent litt, jeg har det her et eller annet sted. Hvor faen det er jeg? Ok. Først og fremst, hva er en musefelle? Jeg skjønner ikke bare av det han prater om. Ta på en musefelle. Jeg vet ikke hvor han får tak i det. Har ikke peiling. Han bare har en musefelle liggende rundt. Det er bekymringsverdig i seg selv. Det virker ikke som at Oliver skjønner noe som helst. Jeg prøver å forklare hvordan en katapult funker. Og jeg må innrømme, det er så vidt jeg skjønner det selv. Men han skjønner overhovedet ingenting. Null. Hva er liksom selve mekanismen til en musefelle? Den spredt. Den spredt? Smell. Smell! Og den type smell, eller sprett, tror jeg også kan funke til en katapult. Hvis vi bare stopper den før den går og dreper musa. En katapult er jo bare en musefelle som stopper halvveis. Og skyter. Sant? Så nå trenger jeg bare å overbevise Oliver om at det er dette vi skal lage på en uke. Jeg har prøvd å forstå det. Jeg kan ikke fysikk. Jeg helt sinnssykt dårlig på matte. Ja, nei, ikke så på meg. Jeg tror vi bare må se litt på tegninger, prøve å tegne opp et eller annet form for musefelle blandet med katapult. Liksom prøve på noe. Jeg tror vi må sette meg ned i hvert fall. Hold deg fast. Dette er planen. Ok. NRK er kjent for å være veldig stort. Det er kjempemange mennesker som jobber her, i mange forskjellige avdelinger, og jeg er sikker på at NRK har sitt eget romfartsprogram et eller annet sted. Men det er også et snekkerverksted. Så vi tok med oss tegningene ned dit for å sjekke om det var noen som kunne hjelpe oss. Skal vi se, vi må låse oss inn her, tror jeg. Alright, stig på. Ja, takk. Oi. Dra i spakken, ja. Ja, la oss se om den er hjemme. Nei, vi kom ned til snekkerverkstedet. Det var en hyggelig opplevelse for meg. First time i et snekkerverksted. Og møte da på Erik. Oi. Se her, ja. Heisan. Heisan. Hei, god dagen. Vi må hilse litt. Ja. Oliver, veldig hyggelig. Erik. Martin heter jeg. Hyggelig. Merker med en gang at jeg og han også har et bånd. Litt sånn far-sønn-forhold med en gang. Vi begge girer på å jobbe sammen. Vi lurte på om du har litt ledig tid. Ja. Har du det? Ja, vi har litt greier for det, så du har litt plantegninger. Vi skal lage en katapult. Ok, wow. Og vi er ikke så handy. Jeg kan jo skryte på meg at jeg har laget en liten tre ut og sånn da jeg var liten. Men ikke noe mer. Jeg har ikke laget noe som helst. Jeg har jo fortsatt ikke skiftet dekk på bilen en gang. Mm. Nå lurer jeg veldig om den er veldig svær, eller om den er bitteliten. Vi tenker, for den skal brukes til å levere mat fra en sykkel. Men den blir ikke så stor. Den blir på en måte... Jeg tror ikke snekkeren var helt overbevist om dette prosjektet vårt. Han virket veldig skeptisk, og jeg tror kanskje at han trenger litt mer smøring for å bli 100% overbevist om at dette blir bra. Eller at dette kan bli noe i det hele tatt. Så har dere tegnet holdt på, ja. Ja da. Gir okay. Det mening? Så her begynner det å ligne på noe, ja. Ah, ja. Fordi det vi har tenkt er musefelle. Fordi er ikke det en slags katapult? Hva tenker du om det? Jo, i en slags versjon så kan du godt kalle det en litt sånn omvendt katapult. Men skjønner du noe av det her, du da? Ja, jeg skjønner tegningen. Ah, ja. Så det handler vel egentlig bare om å få tak i delene. Og de har dere kanskje kjøpt inn?
Vel. Ok. Skal vi gjøre det på en enklere måte da? Jeg kan stå for innkjøpene. Kan du det? Ja, ikke sant? Så da kjøper de tingene som jeg kan lese ut fra tegningen. Og så kan vi bygge videre da, for da slipper vi å bruke masse tid på at dere skal suse rundt i forskjellige butikker og ikke finne tingene deres. Alright! Og jeg så spent. Da skal det bygges. Ja! Hei! Heisan, heisan, hoppsan! Her har du vært og kjøpt 2,4 tonn. Så det som jeg har gjort nå, jeg har jukset litt da for at vi skal bruke litt mindre tid. Så jeg har egentlig kappet tingene opp for dere. Har du gjort det? Ja. Hei, jeg gleder meg til å holde på med en saga. Ja. Jeg tror det best at du ikke driver med sag. Ja, jeg har en følelse på det. Ja, kanskje. Det har vært nok fingermisting i mediebransjen i stedet. Vi ser på deg, Mia. Går det bra? Som sagt, dette en prototyp. Ja. Da kan det gå bra, det kan gå dårlig. Ja, for sjansen er det for at det kan gå dårlig. Den alltid til stede med en prototyp. Prosent. Nå er det masse. Hvis jeg sendte han, da blir han veit. Nei, jeg mener vi er på plussiden. Det er større sjanse for at det går bra enn det går dårlig. Så vi er over 50? Vi er over 50. Nå er det jo Martin som har brent mest for dette, i så form at dette skal være en behagelig reise for meg. En litt avslappende video hvor jeg kunne stå i bakgrunnen, drikke litt kaffe, lage litt TikToks, du vet jo hvordan de fungerer. Og så plutselig får jeg servert en drill i hånda. Det er det her. Da heller man bare sånn. Ja, ta den litt lenger ut kanskje. Ellers sånn kanskje. Så litt, ja bra. Bare ta den der, cirka. Der, ja. Ok. Og så ikke så fort. Det viser seg jo at Oliver er helt ubrukelig. Ja, ikke sant? Må man presse på. Ja da! Så presse på, presse på! Hold den litt. Jeg skal bare holde den stødig for deg. Sånn. Plutselig så skjønner jeg alvor i det greiene her. Og det var en sinnssyk. Jeg gjør ikke noe handy med. De kan ikke skifte dekk på bilen engang, jo. Der ja! Der ja! Stopp! Fy faen, det var like før jeg trodde at dette var dagen i fall. Du hadde ikke kunnet skru ned en skru. Og se en her, og se en her. Vi må bare ha hjelp av snekkeren vi nå, til å bare fullføre dette så vi rekker det. Fordi jeg tror jeg kunne klart det, men det hadde gått veldig sakte. Så vi får litt ekstra hjelp av han nå, og så satser vi på å få det ferdig i morgen. Dun. Det er bra å legge på litt musikk. Ja, kanskje skal jeg gjøre det i klippen. Nå skal vi teste katapulten. Den står der i solskinnet. Vi har laget den her! Og nå skal vi se om den faktisk funker. Ja, her kanskje? Her, ja. Ok, så målet nå, Oliver, er å finne ut av hvor høyt kan denne gå. Fordi det er vel hele målet her, å få den oppover. Blir det overbygget? Kanskje ikke. Men sannsynlig ikke. Men sannsynlig ikke. Så lenge vi treffer bygningen med å starte med, er jeg fornøyd. 100%, ja. Jeg håper det er nok kraft. Jeg er litt redd for at den kommer til å skyte rett frem. Dette skal vi finne ut av. Men hvis vi holder det, så er det noen som går ut av døra i dag. Det håper jeg jo. Ja. Kan vi filme det da, Herman? Hva da? Rett på hvis noen kommer ut der. Jep. Ja. Det øyeblikket her, det har virkelig bygd seg opp til. Vi er i bakhåren, vi har brukt mange timer med tårer satt der på å bygge denne katapulten. Dette er jo en musefelle, på en måte. Ja, og jeg er livredd, fordi vi må drive og kravle nedi her og drive og stille på noen løsne ting og sånn, før vi skal på fyra. Ja. Jeg er livredd for å få den i trynet. Det er skaderisiko her. Ja. Så jeg er litt stressa, men jeg tror det går bra. Skal vi, hva vil du fyre av med først? Jeg tenker kanskje banan? Ja, banan, ja. Få vekk jeg skjærer seg først. Jeg legger den oppi. Okay. Nå er vi i gang. Eller, vi i gang. Skal vi se. Nå er den allerede festet her, og dette her kraften kommer, ligger. Her ligger det. Det ligger kraften nå. Sånn, og så hadde ikke vi en sånn safe-greie? Ok. Nå trenger vi å være litt sterke. Vi må først stramme den. Du, kanskje jeg finner seg de litt nærfeme enn du? Hvorfor det? Jeg synes ikke våpen er like fett som du, Mark. Hva da? Jeg synes det er bare ekkelt. Ekkelt?
Skal vi dra kom her. Ta foten din der. Ja. Plutselig så plassnorrer Månsson opp på siden der og skal ta del i kanonen. Da ble jeg litt sjalu da, for jeg vil egentlig ikke at han skal ta noe ære for det. Da skal du bli med å dra. Vil du komme og dra? Ta jeg tak med gutta? Ja, vi skal på strammen først da. Plutselig fra siden så kommer Snorre. Snorre Månsson, og er veldig nysgjerrig. Og lurer på hva i all verden vi driver med. Vi ber han komme bort for å hjelpe oss litt. Fordi det er forbanna tungt å lade den katapulten. Vi må ha foten inn der, og så holder dere gutter. Hold alt dere kan. Vi er tre mann. Jeg har aldri følt meg mer mannlig. Det er masse krefter i denne katapulten. Vi har jo også gått gjennom sånne der sikkerhetsgreier i forveien. For det kan jo faktisk være litt farlig. Hvis man får den katapulten i fleisen. Vi måtte være tre mann for å lade denne katapulten. Og i det vi står der og trekker, så innser jeg hvor utrolig mye kraft det kommer til å være i denne katapulten. Jeg er på ekte stressa. Alt dere kan, og så skal jeg... Vent her litt opp. Der! Skal jeg slippe sakte nå? Slippe sakte nå. Ok. Ok. Vi er klare. Står folk i vindua nå, eller er folk klare? Er folk klare, eller få opp noen mobiler og film, da? Jeg er livredd, jeg. Sannhetens time har kommet. Klarer vi å fyre katapulten, både høyt og langt? Ok. 3, 2, 1! Det var ikke så langt. Nei, hva er det her, da? Har vi holdt på i flere dager nå, og så går ikke lenger enn dit? Det er det mest skuffende jeg har sett i hele mitt liv. Jeg ble så ordentlig skuffet. Jeg ble... Den bare... Den var rett... Og GoPro-en fløy, og... Fader. Er dette her vi har jobbet for? Jeg skal være ærlig, jeg har ikke skjønt hva som er feil. Jeg vet ikke hva vi kan gjøre for å fikse det. Men det ene ting jeg vet er at den dere der når ikke opp en halv etasje engang. Dette har de jo ikke fått til. De sliter. De har brukt så lang tid på å bygge denne katapulten. Hvis de ikke får det til nå, i løpet av denne ettermiddagen, så går ikke dette. Vi har ikke mer tid å bruke på denne katapulten nå. Testing, take 2. Ok. Da har vi gjort litt justeringer, og vi har øppet det til 2 bananer. Og nå peker den litt mer på en måte oppover, så vi kanskje treffer litt høyere. Og så har vi satt på litt sånn vekter her, så den ikke fyker mot oss. Klar? Okay. Jeg er veldig klar. Ferdig. Jeg kan ikke bli mer skuffet i dag, du kjenner. Er folk klare? 3, 2, 1. Det er jo ikke bra nok. Hva er det vi gjør feil? Dette her kommer jo ikke til å gå. Vi er fucked. Hvordan skal denne klare å skyte oppover for det første? Jeg skjønner ingenting. Vi har ikke sjans. Jeg er tilbake fra start. Jeg skjønner ikke hvordan katapulter funker. Vi må ha mer kraft. Ja, mer kraft i hva? I fjæra, liksom. Jeg bare får vi til at dette fungerer. Ja, men nå må du miste alt håpet. Nei. La meg gå over her og gi deg en liten støtteklem. Skal vi på en måte bare drite i det? Kaste fra oss alt vi har. Egentlig ingen andre videoer, ja. Så vi var jo egentlig litt avhengig av det greiene her, men altså, hva skal man gjøre? Nå må det gå. Hvis ikke det går nå, så kan vi bare scrappe hele prosjektet. Da har vi fått beskjed av vaktsjefen på Tarjei at her er det bare drit i det. Da har vi gjort enda noen nye justeringer, og vi måtte bytte bollen fordi den sprakk, fordi den var laget av plast. Og vi skal prøve med et eple denne gangen. Nå... Ja, nå må det gå. Må det gå. Fikk du et målebånd av meg? Jo da, det har du allerede vært med, ja. Du tenker at de når opp til andre etasjen. Ja, hvis du... Ja, men det her. Se her nå, det må du sånn... Sånn. Ja, nå kan jeg gjøre det sånn. Også. Sånn. Ja, jeg vet ikke hvor høyt... Du får bare prøve. Ja. Ok. Test 3... 2... 1... Å, jævla så høyt! Ja, men vet du hva? Den hadde kurve. Vi må bare stå litt nærmere. Ja, den traff litt lavt, men den var høyt oppe, midt på her. Så hvis vi bare setter katapulten litt nærmere bygningen, så har vi den. Jeg tror bare at den var på sitt høyeste punkt her. Så hvis du måler fra meg ja. Og bort dit... Hold det. Hold det. Ja, 2 meter. Nei, 3 meter. Er det 3 meter? 3 meter. 3 meter pluss. Er dette 3 meter? Nå skjønner jeg ingenting. Jo da. Ikke slapp den. Nå ble jeg redd. Nå ble jeg mer... Faen, din onde gris av katapulten der, fordi du ikke stiller den foran. Nå har vi også satt den enda litt nærmere, så jeg tror at når den vil være på en måte høyest på kurven, vil den treffe bygningen.
Og det sånn cirka andre etasje, tror vi ikke det? Ja, så får oss det. Grafisk designer, kan ikke du redigere på en terrasse der, Flit? Mange takk. Ok, Martin. Klar, ferdig. Ja, da! Det perfekt! Spinn, det perfekt! Hæ? Ja! Gutta, klar, det fikk katapult, da! Vi i mål. Klar? Ja. Jeg klarer å levere bakken. Det var veldig vanskelig jakke å få på. Ja, det var irriterende. Nå begynner den virkelige jobben. Å hente maten og levere den hjemme hos noen. Forbannet tunge! Du dytter ikke det. Det solfylt. Vi har kommet oss på østkantens beste sted, Løkka. Vi har ikke et kromosom av stress i kroppen lenger. Vi får på med brunfarger samtidig som vi går bak og ikke skubber engang. Det lot jeg Martin her. Vi parkerer her. Fint. Vi har fått på oss Fedora-drakter. Vi henter mat på Munchies, der Agnete Huseby har bestilt mat. Varene anskaffet. Der varene hentet oppi og klar for leveranse. Wow! Vi drar den for jævlig, hvis jeg er lov å si, tunge katapulten opp hele Løkka. Og det den lengste strekningen jeg har gått, føler jeg, i hele mitt liv. Og så viser det seg at det bare jeg som har dratt katapulten. Oliver har bare lent seg på den bak der. Jeg synes det var behagelig, ikke som du, Martin. Eller kanskje det bare... Så det jævlig tungt. Vi har fått kanskje skubbe litt i stedet for å leve på alt. Jeg tror kanskje det bedre. Ja. Der, ja! Jeg var bare så oppe i mitt eget huet og fornøyd med at dette skulle fungere. Katapulten er her. Agnete, vi kommer med maten din. Jeg tror kanskje det her. Det går med riktig nå, ja. Agnete! Det her, Agnete! Vi må prøve å klare å kommunisere til Agnete at vi hun må ta imot burgeren. Agnete! Agnete! Agnete, er du hjemme? Maten er her! Hæ? Agnete, hei! Hei! Nå er maten din her. Og maten er kommet! Det er helt riktig, men vi har ikke lyst til å gå opp trappa hvis du kan få maten herfra. Vi synes det litt for langt med en trapp opp. Har du en balje, er det jeg lurer på? Ja, ja. Hvorfor skal jeg en balje å ta imot meg? Ja, kanskje det lurt. Balje? Okay. Balje? Det som man bader. Prøv ikke sølt i vinden etter å vaske, så er det å skinne. Ja, det veldig vakkert. Da bare prøver vi. Vi må rigge det opp her. Vi må gjøre det klart først, bare. Nå skal alt gå etter planen. Nå kommer det til å funke. Jeg tenker bare foran reise det har vært helt siden vi fikk katapult på det der arket, til at vi står der nå utenfor Agnete og skal avfyre katapulten. Og det ikke en bekymring i meg. Hold den. Du kjempesterk. Hold den. Vi må bare telle, for jeg tror når vi sto og testet, at det var cirka 3 meter fra veggen. Husk på at dine bein er ofte 2 bein. Med sånn fottelling. Ok, så skal det gå litt kort da. 1, 2, 3. Jeg må ha lenger. Er ikke dette en meter? Det er lengre, vel? Vi måler avstand fra veggen på bygningen hun bor i, og avstand til katapult. Nå er alt klart. Du har ansvaret for å fyre av hele pakka, eller? Ja, kanskje jeg bare skal gjøre det. Okay. Vi skal bare stå ved sidelinja. Vi er litt enige i det, tror jeg. Da putter jeg den oppi, Agnete. Nå putter du den oppi? Ja. Jeg putter den oppi. Og nå er det for sent å snu når han har puttet den oppi, så må det fyres av tvert. Kan jeg endre ordenen min nå? Nei, det er for sent. Det var burger med 7 sylteagurk du skulle ha, var det gøy? Det skjer. Da bare fyrer jeg den, og bare hold det. Skjer nå? Ferdig. Vi klarte det, faen! Jeg hadde ikke trodd det. Jeg fortsatt i sjokk. Første forsøk! Hæ? Jeg skjønner ikke at det faktisk gikk, og det ser på ekte fake ut. Det ser for bra ut. Det er bare en perfekt linje. Ingen som hadde trodd på det greiene her. Alle tvilte på oss. Pappa, vi klarer fuckert med å snekre en jækla katapult. Ja! Yes! Det er mitt første forsøk! Ja, faen, første forsøk! Det er ballet sitt! De fikk det jo faktisk til. De klarte å skyte. Det hadde jeg ikke trodd. Men de klarte å levere denne maten. Jeg er litt stolt av dem. Vi fikk det til, da. Så det er jo helt sitt... Moralen er
At du kan få til alt du vil her i verden. Det er moralen. Gjør det. Gjør det. Nydelig. Supert. Men skal vi gjøre det igjen? Men skal vi gjøre det igjen? Ja, større katapult neste gang, tenker jeg.